Vi er tilbake igjen. I dag skal vi ut og fluefiske. Nå er jo høsten kommet for å bli, og vinteren er på vei. Skal jeg ta på meg solbriller også, så jeg kan se noe. Vannet er på vei opp. Det er ikke helt oppe på toppen ennå, der vi har en time igjen eller noe, en halvannen time igjen før vannet er på toppen. Det er egentlig da jeg synes det er greiest å begynne å fiske, for da får man med seg begge deler. Både vannet på vei opp og vannet på vei ned. Fy flate, de dagene her er det bare å nyte. Det er helt sykt. Jeg tenker vi bare kjører på, jeg. Det er ikke noe å snakke om. Begynne å kaste litt med flua. Det er muligens at det kanskje var litt vel tidlig her ute i dag. Vannet det er rimelig lavvann nå. Jeg vet at det er på vei opp, da, så jeg får bare bli her og kaste som jeg kan. Men litt tidlig var det. For nå er på en måte den grunna som jeg står på nå, det er litt for mye grunne her. Så nå er det jo sånn 2 meter ut på en måte med grunne. Ikke at det er så superkrise, men enda smoothere hvis vannet var bitte litt høyere. Men bare starte. En rolige kast. Litt nærme land, så drar det bare ut litt line i starten per kast. Man vet aldri. Det kan ligge en sjøørret rett der borte. Og det er litt dumt å kaste for langt med en gang, føler jeg. Får man heller bare kaste seg utover, får man mer og mer line etter hvert. Det er viktig så klart å da dra flua helt inn til land, så du ser det. For du kan, ofte så følger du fisk etter helt inn til land. Jeg føler ofte at det er backhand-kasting på fluestanga som gjør det absolutt best. Jeg vet ikke hva dere tenker. Kommer lengst med backhand-kasting egentlig. Sånn som jeg kastet nå. Tenker dere? Forehand-kasting eller backhand-kasting? Hva klarer dere å kaste lengst med? Og det siste kastet her. Og vi har hatt en, ja, skal vi si, 8, 9, 10 kast her sånn. Ingen interesse. I og med at det er så grunt nå, så flytter jeg meg i hvert fall litt fram og tilbake, for nå vet jeg på en måte ikke helt hva jeg har troa på. Den plassen vi var sist gang når jeg og Johnnyboy fisket, den er jo ganske god. Det fant vi ut av. Det er jo både fisk der på høy og lav vann. Det er litt dypere der. Her er det ganske grunt, så jeg tror det er litt tidlig nå i forhold til tidvannet at sjøørreten er helt her inne. De er nok litt mer der ute. Der er litt dypere og tryggere for dem. Så da flytter vi oss bare litt. Det er jo bare en øyde her, som er egentlig bra sjøørretmessig hele veien rundt hele øya. Så tenker jeg vi bare flytter oss nå til neste plass. Så kan vi heller fiske her på vei tilbake når det har blitt høyvann igjen. Nå har jeg flyttet meg til neste plass. Sitter egentlig bare her og skuer litt. Jeg så faktisk det vaka der borte i stad. Stresser ikke så mye siden vannet er såpass lavt fremdeles, men sitter her og bare slapper av litt, ser litt på vannet, om det skjer noe, og så tar vi et par kast hvert øyeblikk. Det var jo her den fikk den forrige sjøørreten også, så håper jeg på at det er noen flere her. Den der Anna der, ass. Den, håper ikke den er glad i flue. Det vil ikke ha noe and. Ai, ai, ai. Faen. Der var det en sjøørret som fulgte etter. Det var så klart ikke den største da, men nå tok jeg meg akkurat en liten pause. Satt en halvtime cirka der oppe og ventet. Fram til vannet ble litt høyere. Det var litt vrient å stå og kaste på andre siden av fjellet der. Det var for høyt fjell bak meg. Så gikk jeg ned her for å begynne å ta et par kast til, så kom det en gjeng med sånne asiatiske turister, så jeg gadd ikke å stå og kaste her med flua når de sto bak meg og tok bilder av seg selv i sola. Så jeg sto bare og kikket litt. Så da en ganske svær sjøørret, og det er ikke tull engang, den var svær. Jeg så bare halen og litt av den. Så den svømte bort, den veien. Satt og ventet litt til, og så jeg en sjøørret til, akkurat her, som var litt mindre igjen. Så vet jeg i hvert fall at det er 2 forskjellige her. Så vi får håpe nå at det lønner seg å vente litt. At vi kan få litt mer fart på ting her nå. Der. Der har vi en.
Den er litt mindre da, den er ganske liten. Prøv å få tatt med hoven i dag, se om det går. Her var det ikke så mye futt i som den forrige vi hadde her den ene dagen. Smooth, første sjøørreten for dagen. Da tar vi bare med hoven inn her. Ok, den er liten, men her er den. Ikke den største, men en fin en. Jeg slipper vi bare ut igjen. Nå har vi hatt minst mulig tid i hoven. Nei, minst mulig tid på land. Så da slipper den ut når den er klar til å dra. Jo, ha det. Der vet du, fikk den fart på seg. Vi ser om vi klarer å ta den store vi så i stad. Det er jo det som er håpet i dag. Nå går sola litt ned også, så kanskje det er litt forandringer i forhold til hva de tør å gjøre når det blir litt forandringer i farger og lys i vannet. Det som skjer nå er jo at en halvtime til før vannet er på det høyeste her inne. Og jeg kunne jo ha flyttet meg for en stund siden. Nå har vi jo stått her en liten stund og fisket, og så har vi ventet litt. Jeg vet det er ganske bra her inne. Og nå som vannet blir høyere, så samler det seg, eller så kommer det flere fisk inn hit på stranda her. Det er litt lettere for de å komme seg inn her når det er litt mindre skummelt, kan man kanskje si, når det er høyere vann. Jeg kunne jo så kanskje ha flyttet meg for en stund siden, men nå har jeg jo sett en stor og en liten sjøørret her. Og jeg vet at den patruljerer frem og tilbake. Nå har jeg jo vært der og kikket litt. Så var jeg jo her med Joniboy også, så vi så det der også. Så så jeg det sist gang jeg var og fisket her. Så jeg vet det at når jeg har sett den fisken her, så kommer den tilbake igjen. Så det vi håper på nå, at vi kan få den store, eller større. Den som vi akkurat fikk nå, den lille, den biter nok ikke på igjen. Den har gått og tatt seg en pause. Nå har den akkurat blitt lurt av en flue som trodde den kunne spise, og så endte den opp på land. Dæven. Hva er det her for noe? Den her tok jo med en gang. Er det litt annerledes størrelsen enn vi hadde i stad? Kjennes jo ikke som den aller verste da. Så den er ikke svær. Men jeg tror den er hakket større enn den vi hadde i stad. Jeg tror det. Bitte litt. Å, den surret seg sånn, ja. Er det samme som jeg sa? Det kjentes så tung ut, for jeg dro den inn sidelengs. Det virket nesten som det. Nesten samme størrelse som i stad. Nå får vi se her. Kanskje derfor den galt opp, for den så ut som at den fikk lina under magen, så den ble liksom dratt sidelengs inn. Tenker jeg bare, kødder du, eller gikk jeg på den en gang til? Nei, det er ikke sammen her. Den har litt andre typer prikker. Her. Litt annerledes enn den første vi fikk. Litt lenger kanskje. Også litt tynnere. Slipper vi bare ut igjen. Fin fisk. Det er kompis. Kan du bare gå når du føler for det? Jo, ha det.
Og de cirka nesten samme størrelse som den første vi fikk da. Så det er ikke den største av de vi har sett i dag. Men det er 2 stykk, det er bra. Da tar vi et kast til, og så flytter vi oss tilbake til den første bukta vi var ved i stad. Og så tar vi et par kast her nå som det er høyvann. Ok, vi har et lite problem da. Jeg har ikke på meg vadeklær i dag. Så jeg kan ikke gå i vann heller. Jeg ville gjerne vært over på den øya der egentlig. For da kan man kaste ut dit. Men jeg tror ikke jeg klarer å hoppe 2 meter, 1,5–2 meter, lande på fjellet som er glatt. Så da må jeg kanskje prøve å stå der da. Jeg er ikke så fan av å fiske den veien, da må man liksom kun den veien å fiske. Jeg tror ikke jeg klarer å hoppe over. Jævlig dum hvis jeg prøver i hvert fall. Og det er jo for så vidt. Jeg har ikke akkurat på meg de beste sko heller. Ja, det så litt bedre ut herfra. Ja, det gjorde jo egentlig ikke det da. Det er dum hvis jeg prøver, sa jeg. Let's go. Hva er det verste kanskje? Blir det bløt på beina? Vi går for det. Vi bare gir fullt faen. Jeg må tilbake og hente fiskestanga også. Oh man. Å, fytti rakkeren. Det er godt at jeg var sprek hele barndommen. Og nå for så vidt. Ok. Da skal dere få lov til å stå her, og så må jeg hente fiskestanga. Åja, på vei tilbake, det er jo enda verre det. Å, fytti rakkeren, jeg er så dum i huet. Håper ikke det blir noe høyere enn det her. Det går jo ikke bra. Å, fy flatt, jeg er så god. Åh, ninja. Så lenge vannet ikke blir høyere enn det, så kommer vi i hvert fall tilbake igjen. Få meg, jeg tar med hodet. Og så må jeg få meg fiskestanga. Ikke sant? Bølger er smooth, så blir det enda glattere på fjell der. Takk for den. Kanskje jeg bare må bli her og vente til det blir lavvann, så jeg kan komme og hente dere igjen. Ok. Dette er dumt, ass. Jeg er jo dum. Det gikk i stad. Hoppe når det bølget på vei ned. Det er nå! Åh. Fy flate ninjalund, ass. Han er rå. Ingen er bedre. Ta et par kast her sånn. Det begynner å bli ganske kaldt på hendene. Når jeg har fått høyere vann her, det er smooth. Ingen følgefisk her enda. Jeg tror jeg aldri har fått fisk på den tida her. Jeg har fått en god del sjøørret på våren, når isen akkurat hadde gått her inne. Jeg har vel kanskje fått fisk her på høsten, og det må jeg vel ha fått. Jeg tror jeg har fisk her på... Ja, det har jeg. Garantert at det er fisk her. Det er det. Det er en kongeplass. Her inne har jeg fått torsk på flue, faktisk. Liten torsk. Det er litt rart. Men det er sant. Det er ikke ljug. Ok, folkens. Da takker vi for i dag. Det har blitt 2 sjøørreter. Håpet på at vi skulle klare å få tatt en stor også, men det får vi hatt til gode, tenker jeg. Det blir nok et par videoer som det her fremover. Nå er det jo sjøørretsesong, i hvert fall for meg så er det det. Jeg liker å være ute og fluefiske på den tiden her. Takk for at du har sett på. Lik den videoen her gjerne hvis du synes det var greit. Kommenter hvis det er noe du lurer på, eller noe annet du vil se. Og subscribe på kanalen. Hvis dere ikke har sett forrige video, så sjekk ut den nå. Da var jeg ute og fisket med Yoniboy. Vi prøvde oss på sjøørreten, så sjekk ut den hvis dere ikke har fått med det nå. Så legger jeg også ut litt sånn behind the scenes når jeg er ute og fisker. Og forteller kanskje også om hvor jeg er hen. Så hvis dere er interesserte, følg meg på den gule spøkelsesappen. Vi snakkes neste gang. Ja, får vi se om jeg er like spenstig på vei tilbake da. Eller om jeg går rett på vannet. Dette er så dumt. Men det ikke har gått en gang, da skal vi prøve en gang til. Jepp. Det gikk.